Heia. Heia. Oi. Hjelp. Don't wanna break it. Maybe. I dag så var det en venninne av meg som sa at jeg kunne prate om hva som fikk meg til å komme ut av skapet, eller komme frem, eller... Ja, det i hvert fall. Og det tenker jeg at jeg kan gjøre, for det er sikkert mange som lurer på hvorfor, og for mange så har det sikkert kommet som et sjokk, selv om mange har visst det fra før. Så derfor tenker jeg bare å begynne å fortelle om det. Hittil så har jeg ikke fått noen negative kommentarer om at jeg har kommet ut og sagt det jeg har sagt og den slags. Jeg har bare fått positiv respons, og folk har lagt meg til på Facebook på grunn av det. Folk har begynt å prate med meg på grunn av det, og sånn. Det er bare koselig å få flere bekjentskapninger. Men hvorfor jeg hadde lyst til, og hvorfor jeg kom ut av skapet, og hvorfor jeg har pratet om livet mitt, det er rett og slett på grunn av at jeg ikke har lenger hatt lyst til å gå og bære rundt på de tankene selv. For det å gå rundt og bære på sånne tanker og vite slikt om seg selv og uten at, og ikke tørre å si det til så veldig mange, det kan tære veldig på en, og det kan gjøre sånn at en får veldig mange tanker og går rundt og tenker på det, og da er man liksom så tung i hjertet og tung i hodet, og da er man liksom der sliten og masse sånt veldig ofte. Eller jeg var sånn, men ikke nå lenger. Jeg føler jeg har lettet en stor byrde av tankene mine vekk. Hvis du tenker at du har 5 kilos loddbolt midt oppå brystkasta di, og da prøver du, når du går med den, så prøver du å holde deg, være rak i ryggen, og for å ikke synke ned og si sånn, jeg har det vondt, jeg, nei, jeg har det ikke godt, jeg. Så da har du den på deg for å løfte deg opp, og så må du gå sånn hele tiden. Litt når du har det, for det blir dumt å ha en loddbolt oppå seg, så blir det helt most og sånt. Så hvis du tenker at du har en sånn loddbolt på deg, eller vekt, eller hva man noen kaller det, sånn svær med sånn håndtak på toppen, og du går med det rundt hele dagen lang, og sover med den på, og går opp den dagen etter, og jeg orker ikke, jeg er så sliten, og har for mye tanker og sånt, og så plutselig en dag gjør du noe, for du gjør du noe som får deg til å kvitte deg med et lass av tanker, da plutselig forsvinner den loddbolten. Og det er bare sånn, nå kan jeg liksom sette meg ordentlig til rette og vite at jeg har det bra, jeg har det godt med meg selv, og andre vet hvordan jeg egentlig har det. Så nå slipper de å gå rundt og tenke på om har du det bra, hvordan har hun det, hvordan har han det, og alt sånt. Og det er mesteparten av grunnen for at jeg valgte å komme ut av skapet på bursdagen min.
Fordi at jeg liksom, jeg har vært ærlig med meg selv og åpen med meg selv i flere, i et par år nå. Men det har liksom vært vanskelig å få frem til folk at det er sånn jeg er, det er den her jeg er, dette er meg. Det går ikke an å endre meg. Jeg har liksom sagt det, skrevet det, vist det. Og sånn, men for mange så har det ikke vært lett å skjønne det, så derfor valgte jeg å sette meg ned og prate om det. Mange synes sikkert at det er forvirrende og ikke skjønner noe ut av denne videoen her, men for meg så er det liksom et poeng, og det er viktig for meg å la folk vite hvordan jeg er, og hvordan jeg har hatt det, og hvordan jeg har det nå. Så etter at jeg laget de 4-5 videoene jeg har laget tidligere, som er veldig dype og omhandler meg i mitt liv veldig mye, så har liksom, jeg har kvittet meg med alt lass av fortid. Det er liksom borte. Nå starter fremtiden min som den jeg er virkelig. Og i det siste så har jeg fått høre at åh, så søt du er, åh, så fin du er, åh, så stil du er. Og det kommer av at jeg har lettet et fjernet et stort lass ifra tanken min og hjertet mitt, som har liksom tatt stort plass, som jeg liksom har grunnet på veldig lenge. Og for at folk liksom skal vite at jeg har det bra og sånn, så tenker jeg liksom å få det frem at jeg har alltid hatt det bra, jeg har alltid hatt det godt. Men jeg har hatt veldig mange tanker opp i hodet mitt som har tatt veldig mye tid og krefter av meg, som jeg har brukt veldig mye tid på å bearbeide. Selv om jeg har vært ute og smilet og danset og vært glad, så har jeg hatt tanker innimellom, rett før jeg skal legge meg, for eksempel, og sånn, åh, men, liksom, jeg har ikke lyst til å leve i skjul lenger, jeg har ikke lyst til å leve dobbeltliv, jeg vil leve fullt ut den jeg er, så, ja. Og det at folk liksom ikke skjønner meg, det er deres problem. Nå har jeg lagt ut hele livet mitt på nett. Så hvis det er fremdeles noe som ikke forstår meg, eller skjønner seg på meg, eller er usikker på hvordan jeg er, så vennligst spør meg spørsmål du eventuelt måtte lure på om meg, eller om et eller annet du bare må spørre om. For å kunne skjønne hvem jeg er. Så ja. Poenget jeg prøvde å få frem i denne videoen her, er jo at jeg kom ut av skapet fordi jeg trengte det. Jeg ville ikke leve i skjul, jeg ville ikke leve et dobbeltliv, jeg følte liksom at sånn der, nei, det går bra å være, gjøre det og det med den personen, og var sånn, nei, for jeg hadde det ikke noe godt av det. Så derfor kom jeg ut av skapet. Og de siste dagene så har jeg hatt det veldig bra og veldig koselig og lett og mange fine nye tanker og alt sånt. Så, ja. Så jeg håper dere forstår at å gjøre det jeg gjorde ikke er lett heller, men det kommer en ny videoblogg om senere. Så er det noe tema dere ønsker jeg skal prate om, så kan dere skrive det her nede i kommentarfeltet.
Ha det bra.